gummiknott for å ha under møbler som sofa, stoler. Og det her, den sklir lett. Den sklir, det er ikke antiskli. Men Ok, så det funket godt. Og da, dobbeltside teip. De her handskene her. Voilà. Funket godt. Klepp de opp i mindre biter. Perfekte rundinger for å ha under kanottene. Og her har vi en stol jeg skal ha oppi denne knottene. Vi skal se. Øyemål med ei hånd. Ja, ok. Det funker godt. Jeg har flere forsøk uansett. For mange filtre av bare en handske. En tatt, tre igjen. Og de her sett veldig, veldig godt. Om sånne her handsker over tid kan ødelegge gulv, der de gjør skade. Det finnes løsning for det også, for limrester som skulle sette igjen. VD40. Det har allerede tatt på gulvet her. Det er et veldig gulv allerede. Det er ikke flere tusen for det gulvet som jeg selv har lagt. Og jeg har noe vask over gulvet også.